Jeg er ikke creepy. Jeg ble bare så obsessed med Milo fra MGP at jeg stoppet aldri å synge på sangen hans. I'll never hurt you, baby. At jeg fikk tak i rekvisitten hans fra scenen. At jeg forvandlet meg selv til han. At jeg fikk hele livet mitt å handle om han. Og at jeg begynte å filme inn en musikkvideo. Og jeg fikk han til å følge meg på Instagram. Og han har sendt meg melding på Instagram! Og jeg fikk han til å komme til NRK. Halla! Jeg fikk tak i klærne hans. Se! Og jeg fikk han til å være med i musikkvideoen. I'm choking! Og jeg stengte han kanskje inn i kjelleren på NRK. Help me! Men det går fint, for jeg lagde en hel video om det, som nå ligger på YouTube.